Opa, unboxing! Yes, vi har løpt I forveien, og da kommer de andre med sykkel bak. Her action her. Her oppover Kalvedalen. Gjæringen Dam kommer vi fra. Mylla Dam skal vi mot. Vi skal gå på de tre høyeste toppene I Nordmarka. Hvor vi nå? På toppen av et fjell. Hva det fjellet? Helgehaugen! Helgehaugen? Det ikke det, ja? Ja. Hva heter det? We got no limit tonight. No way to stop our fight. We got a thing going on. We're rolling on and on. Har det vært en kul tur, eller? Ja, kul tur uke. Ja. Så har dere si til de seerne? Bare meld dere på neste, altså. Ja, det en ting også.